Stedet Brønnøysund er fra 1. januar 1964 gått inn i storkommunen Brønnøy, sammen med en rekke av de omkringliggende kommuner, og det samlede folketall ligger et sted mellom 8 og 9 000. Det er stabilitet i befolkningen der, for de siste tall fra folkeregistret, fra 1965, viser en stigning på en enkelt person. Men derimot er det en befolkningsforskyvning fra ytre Helgeland til indre Helgeland. Det som opptar folk i Brønnøysund-distriktet i dag, og det har det gjort i mange år nå, er landeveisforbindelsen med fastlandet. Den har ikke eksistert, og gjør det heller ikke i dag. Noen direkte forbindelse med landets veinett uten med ferger er det ikke, og her er det den såkalte Tosenveien kommer inn. I likhet med Hurtigruta trekker også flyets ankomst folk til brygga. Her i Brønnøysund er det også fast etterfylling av brennstoff. Blant passasjerene tar vi kjensel på, ja nettopp ja, Leif Juster. Helgelendinger fra fjern og nær er denne uken kommet til Brønnøysund til utflytterstevne, som i år arrangeres for annen gang. Et av høydepunktene ved stevnet var turen til Torghatten, med derpå følgende fiskekonkurranse. Med skøyte og motorbåter dro både hjemvendte helgelendinger og byens og distriktets egne folk ut i lenge etterlengtet sommervær. Et av de mest kjente trekk i naturen på Helgelandskysten. Her har havet gjennom tusener av år gravd ut hullet i fjellet, som i dag er en verdensberømt turistattraksjon. Undervisningen er kommet i gang gjennom et godt samarbeid med stedets skolemyndigheter. Det blir også lagt vekt på fysisk fostring, enten som lek i kjellerstuene eller mer organisert gymnastikkundervisning ved stedets skole. Hvis det ikke er mulig å få bedriftsutvalget i konsernet som skal behandle saken 27. mai til å omgjøre vedtaket, er nedleggelsen en realitet fra årsskiftet. Ja, vi skal forsøke å henstille til Nestlé Findus om å fortsette driften her ved avdelingen i Brønnøysund. Og folk har da måttet ta seg inn til byen og ut av byen i privatbiler eller på annen måte. Har du merket noe pågang etter streiken? Ikke foreløpig har vi merket noe, men bortsett fra at vi har fått en del bestillinger til Namsos. Ja, men det er jo ikke akkurat det riktige tidspunkt slik situasjonen er i dag. Er det full oppslutning blant medlemmene deres om de kravene som er reist sentralt? Ja, i dag er det full oppslutning. Absolutt full oppslutning. Det var herremennene på Helgeland som hadde samling midt over Brønnøysundet da den nye brua til Torget ble åpnet i ettermiddag. Kristine er 5 år. Camilla 8,5 år. Og Per Martin er 10 år. Ja, vær så god. Jeg skal ha 2 jallis. 2 jallis. Ja, men du overtar du, for nå går alarmen. For det eneste opplæringen som er, det er jo for profesjonelle brandfolk. De har jo Norges brandskole. Mens vi da vil få den opplæringssentralen, og den vil jo ligge da midt i Norge og gunstig til for alle kommuner i hele landet. Thank you.
helt siden vi i 65 tok imot korpsene på Helgeland med utkledd som vikinger. Nære venninne, da kan jeg være meg selv. Det spørs hvordan miljøet jeg setter. Det, hvis det er lite folk, så tør jeg være meg selv. Jeg synes at vi er barnslig fordi vi hopper strekk og tøv og sånn. Så vi føler oss litt sånn, ja, vi tør ikke det der. Borte på fremmede plasser da, der ikke kjennes veldig mange da, for ja, de vet ikke hvordan jeg er der da. Da kan jeg liksom være meg selv. Gjør hva du vil da, for ikke dumme du til noe sånt. Brønnøysundregisteren, vær så god. Det er en utpanting til Oslo kommune. Skal vi se. Siden må vi også ha et tilbud, og da er telefonen viktig. Ja, du opplever litt av hvert da, når du har satt på telefonen. Ja. Så er det mulig at banken ville spurt etter firmaattest? Da ville den nok fått problemer. Hvis vi er konkurs, så kan de midlegge karantene på dem som... Ja, ja. Du, jeg skulle gjerne ha snakket med bankdirektøren. Jeg har noe som trenger å banke seg. Og helt sikkert hjelp hvis du hender deg der oppe. Takk skal du ha. God dag! Er det du som er bankdirektør? Hva? Er det du som er bankdirektør? Ja, god dag, ja. Det er som er bankdirektør, ja. Ja. Ja da, her ser du resten av direksjonen de sitter her. Og koser seg. Ja da. Vi seiler for far og for mor. Vi seiler for Norges ære. Og for flagget som veier ombord. Her går den ned på... Nå står han stilt på fersk. Da blir han sånn. Som du ser så sitter direksjonen her og koser seg, og de skal prøve smaken nå frem ut over våren og vinteren, våren og frem til sommeren, frem til i juni. Skal vi da prøve smaken på en del fisk her, om den er tydelig harsk eller avgjort tørr og brukbar, og kanskje bedre enn fersk til og med. Og som dere ser så har de på seg et det kjente hodeplagget da, som vi har i bruk i vår direksjon, noe som heter for kasjettluen. Blank kasjett. Et hederskront kulturplagg for et hode, jeg vet og forstand. Så det står skrevet. Det står så nemlig at, så vi sier, vær hilset i menn som i Brønnøysund bor, som synes at kasjetten det er kultur. Vær hilset i herrer brave som bygger og bor ut mot havet. Et plagg for et hode med vett og forstand. Kasjetten er dog for en staute mann med sunde fornuft og med save. Som konfirmant han satte den på og hadde den på til håret ble grå. Og mange fesker og høvesmann staut falt over bord når kasjetten han flaut. Mannen var mer at finne, men kasjetten han hadde de som minne. Ofte så den hang på en vegg, og så så den med utfugleegg. Til slakting av fluer, den brukes jo titt og til å børste bort lort og skitt. Så brukes den også til hilsingalant, og ofte den kvinnens hjerte vant. En mann kan prydes med mangt og ett, men ingenting pryder en mann som kasjett.